Du pleier å være flink til å kunne se I øynene på motstanderen hva de tenker. Hva så de I øynene til Lamar? Nei, altså jeg så jo en veldig profesjonell dame, og det var definitivt ikke noe... At hun var ikke nervøs, eller hun var meget rutinert av meg. Hvor nøye vil du si du har analysert motstanderen din? Nei, her nok meg og Lamar ganske forskjellige. Hun sier hun har studert alle kampene, og det tviler ikke på at hun har gjort. Vi litt grann mer fokusert på min jobb og hva jeg skal gjøre opp I ringen. Så vi har jo selvfølgelig sett henne og hennes boksemønster. Og fått en idé rundt det, men ellers så har vi konsentrert oss først og fremst på den jobben som jeg skal gjøre på lørdag. Is this going to be your last fight, if you were to lose? Yes, sure. Sure. But if you win? We have one other fight together.